graven gir håp om et nytt liv og seier over død. Du ser kanskje Jesus som lærer og mester, en fengende leder, et stort ideal som ga oss et nytt bud, et bud om å dele. Vi andre skal tjene, og ikke oss selv. Men har du sin Jesus som lider på korset, som soner for din skyld og lindrer din nød? Ja, har du sin Jesus som står opp av graven, gir håp om et nytt liv og seier over død? Du ser kanskje Jesus som den Gud har sendt oss, til hjelp for hver sykdom og lidelse svær. Og det er vår visshet at Jesus vil høre og svare i rett tid på bønner vi ber. Men har du sett Jesus som lider på korset, som soner for din skyld og lindrer din nød? Ja, har du sett Jesus som står opp av graven, gir håp om og seier over død. Amen.